starter første vlogg på et århundre med dårlig batteri, det veldig bra. Hei! Ja, jeg gidder ikke engang å sjekke når jeg postet siste vlogg, fordi det skammelig lenge siden. Men siden sist så har vi kommet oss på plass i ny leilighet, og livet på en måte på vei til å bli bittelitt roligere. Og så det sånn at det ikke noe vits å vlogge hvis man ikke har tid til det, hvis det bare stress, fordi at det må være lystbetont, og det er en overskuddsting. Men nå vi altså på plass, og bare det at jeg har tid til å sette meg ned og ta fram kamera, det et meget godt tegn. For det har jeg egentlig ikke hatt tid til på nesten et år. Men hyggelig at du her. I disse dager så består livet av litt sånn stressinnredning av denne nye leiligheten som vi veldig, veldig fornøyd med. Vi i januar, men juletreet fortsatt oppe. Har ikke noe hastverk med å fjerne det egentlig. Og så har vi altså en rutine nå hvor vi leverer barna i barnehage på andre siden av byen. Så vi bruker, hvis du skal regne både levering og henting, så tar det altså mellom 3 og 3,5 timer. Som galskap. Og det ser ikke ut til at det endrer seg med det første, fordi det lange køer på de barnehagene vi har søkt i nærheten her. Så ja, livet blir bare litt sånn, på den måten litt slitsomt, uansett, fremover. Men det ordner seg det også. I dag det St. Olav som leverer barna i barnehagen, så jeg har faktisk en rolig morgen her selv. Det ikke så ofte, og det ganske digg. Så jeg skal egentlig sette meg nå og jobbe litt med helgefrokosten, som jeg skal ha nå om et par dager. Jeg har fortsatt annenhver helgefrokost på P4, i tillegg til at jeg har kveldssendinger på P4 og sender på P7. Så det sånn jobbsituasjonen akkurat nå. Og så jeg jo vikar rundt omkring på P4 da, og det fortsatt veldig, veldig skummelt når jeg blir kastet inn i nye sånne live-strekk. Jeg har hatt helgefrokost i ett år nå, men allikevel det annenhver helg, så jeg rekker liksom ikke å bli helt trygg på teknikken, for jeg glemmer det litt igjen, men det har jo blitt mye, mye bedre. Jeg var jo et nervebrak, jeg var helt ødelagt for et år siden. Nå så gleder jeg meg jo til å gå på jobb, og det jo bra. Men fortsatt skummelt når jeg plutselig skal ha andre program enn det jeg vant med og kjenner til. Men nå skal jeg forberede altså litt helgefrokost og litt kveldssending til senere i kveld. Yep. Og selv om det morgen, så drikker jeg alltid koffeinfri. De koppene her fikk jeg forresten til jul i fjor. De har jeg ikke tatt frem før nå, men de altså verdens kuleste kopper. Sånne retro-kopper som jeg hadde da jeg var liten, som mamma har leitet etter å funne til meg. Så de verdens beste kaffekopper. Det faktisk første gangen jeg sitter på kontoret vårt nå. Veldig deilig. Og rett utenfor her så ser jeg inn i trær. Mens på verandasiden så det byutsikt. Veldig heldig vi der, så vi har liksom rett inn i skogen fra soverommene, og nydelig, glittrende. Det føles som storbyen når man ser ut på kvelden. Det kjempefint. Så vi føler oss sykt heldige, altså. Driver bare å vente på at det skal komme en eller annen regning eller et eller annet jeg ikke har tenkt på, som gjør at sånn, ja, vi kan ikke bo her, vi har ikke råd til å bo her, selvfølgelig har ikke vi råd til å bo her. Enten det, eller så har vi bare gjort et sykt godt kjøp. Men det kanskje litt sånn med nybygg, at man tar noen sjanser, og så kan man være litt heldig. Håper i hvert fall det. Så, nå må jeg ha en kopp te også. I favoritkoppen. Forresten, se på lampa mi, den kjøpte jeg for flere år siden. Den så fin! Og spesielt sammen med det skapet her fra H&M. Fornøyd, altså. Det akkurat fått avleveringsrapport av kjæresten min. En liten lydmelding som vi sender etter at barna levert, for å bare si hvordan det har gått. Så, alt hadde gått bra i dag. Dette her forresten Kjell. Kjell Skjelett. Han skal ikke bo her fast. Så Angela skal ta med han på jobb. Skal ikke stå her. Jeg så fornøyd! Det så deilig etter nesten 3 år å faktisk være her. Jeg husker jeg lagde jo en vlogg da vi
bøy på den leiligheten her, som var litt spontant, og altså, vi var så lykkelig da vi fikk den, og det bare så deilig å være her. Det altså så fint. Jeg føler at vi liksom voksne nå som vi har et ordentlig hjem, og liksom ordentlig rom til barna, og bare, ja, ting på stell. Ok, da har jeg I hvert fall fått gjort nok til helgefrokosten, og så må jeg faktisk gå I gang med å rydde litt her, fordi ja, alt veldig kaotisk fortsatt, og spesielt klærene til barna, de ligger bare I poser og helt sånn, ja, jeg må bare få det inn I kommoder. Så litt mat, og så litt rydding, og så skal jeg på jobb og gjøre meg klar til sending I kveld. Så her det jo helt... Se på dette her. Åh, mye greier som skal inn I kommode her. Lamper som skal opp og alt mulig rart. Det blir bra til slutt da. Ok, nå begynner jeg faktisk å få ganske dårlig tid, så nå må jeg bare wrap opp dette her litt kjapt. Ble ikke halvferdig. Og så må jeg komme meg på jobb. Da jeg på vei til jobb. Glemte det ordentlige kamera, så nå må jeg bruke mobilen, og så må jeg bare komme meg ut I solen. Jeg tror faktisk jeg bare skal stå her et par minutter og bare få litt sol. For det en ting vi ikke har I den nye leiligheten. Vi har ikke sol på dagen, vi har kveldssol. Så nå må jeg bare få litt vitamins. For det trengs altså. Og litt farge, det trengs også på denne tida. Så det akkurat som jeg glemmer hvor lykkelig jeg blir av liksom bare litt sollys, altså. Det helt tydelig at vi mennesker egentlig ment for å leve litt lenger sør på kloden. Så vi hadde fått litt mer sol. Fordi det helt sånn, jeg får sånn lykkefølelse I kroppen. Jeg bare kjenner litt sol. Da var jeg ferdig her, og så må jeg rase av gårde til barnehagen for å levere før rushen blir helt vill. Så skal jeg faktisk ut til Lørenskog etterpå og hente en sånn der IKEA-møbelgreie som utsolgt på IKEA, som noen solgte. Så da får vi litt mer ting I stand hjemme I dag. Det blir bra. Yes, nå har jeg vært på Tveita-senteret, levert en lampe, vært på IKEA, kjøpt noen kasser, vært på Lørenskog, hentet noe jeg ikke fikk tak I på IKEA, men som noen heldigvis hadde, for det har vært utsolgt en stund. Jeg har vært og hentet meg litt takeaway, så nå skal jeg bare ta med meg det og matvarer inn, og finne sofaen, og slappe av litt. Og her, vet du. Her Seinfeld og vin. Vin til mor. Så snill du Og her kveldsutsikten da, den jo nydelig den da. Da det ny morgen og nydelig morgen faktisk. Og det veldig klart og fint ut, og det ikke så rart, for det 20 minus. Så jeg har tatt med meg en kopp fra min gamle jobb, som jeg skal ha med I bilen, kjøre barna til barnehagen, og så har jeg faktisk turnusfri I dag. Hva da? Akebrettet. Så jeg regner med å få gjort litt grann hjemme I dag. Ja, nå som jeg har turnusfri, det litt deilig. Det kommer en kar og ser på
vaskemaskin som lekker og sånne ting. Det har vært mye sånn fjas som vi har måttet bruke tid på den siste tiden, men sånn det vel ofte. Når man flytter inn I nybygg, så må man få ting på plass. Yes. Kle på dere, da. Klarer du ikke? Jeg skal hjelpe deg. Sånn, da har vi kommet oss I heisen, og med bukse. Jeg holdt jo på å gå herfra uten bukse. Jeg hadde på meg strømpebukse, da, men det hadde sett rimelig rart ut nå. Altså. Så det bra at jeg oppdaget det. Barna levert I barnehagen. Jeg har hatt en sånn vill handlerunde. Handlet inn så sykt mye mat, men det deilig å fylle opp litt. I den gamle leiligheten så hadde vi jo Rema 1000 I bygget, så det litt uvant for meg å ikke bare kunne stikke på Rema for å kjøpe en liten ting, og det tar meg liksom ett minutt. Nå må jeg planlegge litt mer, så da blir det litt mer sånne svære handlerunder med kurve og, nei, med sånn vogn og hele bakka. Yes! Da klokka allerede blitt, ja, den snart 12. Vaskemaskinmannen har vært her og mest sannsynlig fiksa maskinen, så det bra, det kjempebra. Det kunne vært et, ja, kunne vært en mye lengre prosess, så jeg veldig glad for det. Så nå skal jeg sette meg og ta en kopp te, drikke av det her deilige serviset som jeg fikk av mamma til bursdagen min, som jeg ønsket meg. Det har jeg bare brukt en gang før, så det jeg skikkelig happy med. Kose meg nå, ha litt sånn kvalitetstid, få litt mat og litt sånn. Så lurer jeg på om jeg rekker å kanskje fikse neglene etterpå, men jeg har så mye jeg skal organisere. Jeg har IKEA-møbler jeg skal skru og litt sånn, så det nok det det kommer til å gå I dag. Jeg tror at jeg avslutter denne vloggen her, så kanskje jeg til og med rekker å få den ut. Hvis jeg bruker litt tid på det I dag også. Så tenker jeg liksom på det, hva det jeg egentlig har gjort denne vloggen her. Det jo liksom ikke så veldig, jeg har jo ikke så mye å melde. Jeg lever jo et helt vanlig liv, men jeg tror jeg prøver å minne meg selv på at det hyggelig å bare ta en fot I bakken og skravle litt og dele litt, selv om det kanskje ikke føles som det så veldig interessant for alle. Det prøver jeg I hvert fall å si til meg selv. For jeg synes det veldig fint når andre deler. Yes! Takk for nå! Vi ses igjen forhåpentligvis snart. Nå jeg også veldig spent på hvordan det funket å vlogge med telefon, fordi det vil jo gjøre ting veldig mye enklere, hvis jeg kan fortsette å gjøre det. Da skal jeg I hvert fall bli flinkere til å vlogge. Men vi hørs! Takk for nå! Mwah!